I vargens tid, en sang om is og ild. Bok 1, del 1 av George R. R. Martin. Det Erik Kruse Nilsen som leser. Prolog. Vi burde begynne på hjemturen, sa Garrett da skogen tok til å mørkne rundt dem. Skrælingene døde. Er du redd for de døde? Spurte Sir Waymar Royce med et svagt smil om munnen. Garrett bet ikke på agnet. Han var en gammel mann, over 50, og han hadde sett adelige komme og gå. Død er død, sa han. Vi har ikke noe med de døde å gjøre. Er de virkelig døde? Spurte Royce lavt. Hvilke bevis har vi? Will så dem, sa Garrett. Hvis han sier at de er døde, er det bevis nok for meg. Will skjønte at de kom til å trekke ham inn i krangelen før eller siden. Han hadde håpet på siden. Mor sa alltid at døde menn ikke kveder noen vise, sa han. Men min sa det samme, Will, svarte Royce. Tro aldri på historier du hører ved en kvinnes bryst. Vi kan alltid lære noe, selv av de døde. Stemmen hans ga gjenklang gjennom den skumrende skogen. Vi har en lang ridetur foran oss, bemerket Garrett. 8 dager, kanskje 9, og natten faller på. Sir Waymer Royce skottet uinteressert opp mot himmelen. Det gjør den hver dag på denne tiden. Er du mørkredd, Garrett?